I dag skal jeg ta dere med på Elixia I Bjørvika, og så skal jeg kjøre gjennom masse rumpeøvelser, for det har dere spurt meg mange ganger. Veldig mange spør meg om hvordan jeg har fått trent rumpa mi, så her noen av mine øvelser. Håper dere får det med dere, og tør å teste dem selv på egen hånd.